Dette er noen av FN sine viktige bærekraftsmål, og i LO så har vi bestemt oss for å prioritere noen av dem. Det er gender equality, det er decent work and economic growth, og så er det climate action. Og denne arenaen, denne kongressen som vi nå er på i København, det gir oss en veldig god anledning til å jobbe med nettopp disse bærekraftsmålene. Dette er saker som er utrolig viktige for veldig mange arbeidstakere rundt om i verden.